Du skal ha litt baller for å gå inn her på egen hånd på kveldstid. De hadde ståpels begge to. De kommer aldri til å sette sin fot inn i dette huset her. Barna på Askviknes vokste opp i en hverdag med forsømmelse, kulde, avvisning og brutalitet. Det er noen som tar meg på beinet. Blir du tatt på foten? Ja. Den personen som skal på solo først, det blir Har du lyst til å fortelle oss hva du heter for noe? Eirik. Det var en liten jente som sa Eirik. To me, you're not roses, and I don't need your songs. Just be my escape and help me break these walls. No, won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. They're flooding back and making me cold. Those who don't try never know. Won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. They're flooding back and making me cold. Those who don't try never know. Won't you let me break these walls? Reflections projecting my flaws. Those who don't try never know. Nei, men det blir så teit. Faen, så teit det blir. Åh, hjelp. Jeg heter Geir, jeg er leder for Norwegian Ghost Hunters, og jeg har verdens største FOMO. Er det liksom, altså... Det passer jævlig bra. Norwegian Ghost Hunters har eksistert i 13 år, og vi har underveis ikke publisert all verdens om oppdraget vi har utført. Så nå har vi satt i gang en serie spøkelsesjakt som også forteller veldig mye av historien om stedene og hva vi opplever og hva vi fanger på opptak. Så vi har lyst til å publisere litt mer utad, sånn at folk får innsikt i hva vi driver med. Jeg heter Mari og er teamets største kaffeelsker. Vi er i en setting hvor ikke vi vet noen ting. Vi skal kjøre til ukjente plasser. Vi får ikke vite hvor vi skal før vi egentlig drar. Hvor tror dere vi skal da? Jeg tror vi skal oppover. Oppover, ja. Og du, Vest? Så må vi få igjen det her da. Hvor tror du vi skal da, Sara? Jeg vet ikke, jeg vil bare inn i bilen. Jeg håper vi skal et varmt sted. Jeg er Sara, og jeg er teamets ADHD. Jeg kan ikke ha med det. Jeg heter Sara, og jeg er den i teamet som har mest energi av alle. Når vi skulle dra mot det første oppdraget, og det var 17 minus, så trodde jeg at vi kommer til å fryse ihjel. Men det her blir sikkert bra, det blir sikkert verdt det. Men fy flate, det var kaldt. Ok, da trenger vi Eirik for å finne ut hvor vi skal igjen. Mitt navn er Eirik, jeg er produsent, jeg er regissør, jeg er klipper, og jeg er foto. Så jeg er egentlig bare en gæren person som løper og gjør alt. Vi skal vestover. Hva er det du finner fram da? Hvor er det vi skal nå? Osterøy. Sotra. Askøy. Vi skal til Bergen! Bergen! Jeg heter Jens, og jeg er teamets største gasskammer. Jeg er Jens, og jeg er teamets mest nysgjerrige, men også kanskje et av dem som er mest skeptisk. Jeg vil oppleve noe som kan snu om hele tankesettet mitt i forhold til det paranormale.
Noe som virkelig kan endre mitt syn og min forståelse for det. I løpet av denne sesongen her så skal jeg ta med meg teamet på veldig mange ulike typer lokasjoner. Vi reiser til lokasjoner som ingen har utforsket på denne måten før. Målet mitt er egentlig å utvikle alle sammen til å bli bedre etterforskere. Til å stole mer på seg selv og instinktene sine, og tørre å gutse og utfordre seg selv. Da er vi altså i Bergen. Velkommen. Tusen takk. Takk. Vi er nå i gang med spøkelsesjakt, og dere skal nå få vite det første stedet dere skal besøke. Jeg og Jenny og Geir har allerede vært på location og fiksa en liten ting for dere. Så før vi går videre med det vi har gjort, så skal du få lov til å lese historien og avsløre hvor vi skal. Tusen takk. Vær så god. Askviknes barnehjem. På vakre Askvikneset i Hagavik ligger tidligere Askviknes barnehjem. Barnehjemmet ble opprettet av sognepresten Jakob Valnum, og misjonen, også kalt Omstreifermisjonen, som Jakob selv grunnla i 1897, og ble offisielt åpnet i år 1900. Mottoet var: berger du barna, berger du slekten. Misjonen fikk, uten forbehold eller begrensninger, lov av staten til å operere som de ville. Askviknes hadde plass til 25 barn, men det har senere blitt rapportert at det kunne være så mye som 40 barn samtidig. Barnehjemmet ble opprettet for å frata romanifolk, også kalt tatere eller omstreifere, barna sine, i et forsøk på å utrydde språket og kulturen til taterne. Foreldrene fikk ikke vite hvor barna befant seg, og barna fikk heller aldri ha kontakt med foreldrene sine, med mindre foreldrene selv var positive og imøtekommende til ordningen. Barna ble ofte fortalt at foreldrene deres ikke var glad i dem lenger, eller at de rett og slett var døde. Barna ble som regel tatt i 2-3-årsalderen, slik at de ikke skulle huske noe om opphavet sitt, og dermed ble tvunget til å vokse opp med de verdiene og levesettet de lærte på barnehjemmet. Det ble opprettet 6 slike barnehjem i regi av Omstreifermisjonen, som opererte på samme måte. Askviknes barnehjem var det første av sitt slag. Romanifolket var en reisende slekt som reiste rundt og solgte husflidsartikler og småvarer, i tillegg til å tilby håndverkstjenester uten å ha et fast sted å bo. Slik var kulturen deres, og de trivdes med det. Norge var absolutt verst i behandlingen av dem. Alternativet til barnehjemmet var at taterfamiliene godtok å flytte til Svanviken arbeidskoloni på Nordmøre, som ble opprettet i 1908, hvor målet var å lære romanifolket hardt arbeid og fast bosettelse. Det som skulle være et hjelpemiddel ble til et mareritt ingen kunne sett for seg. Her ble familiene nærmest behandlet som slaver, preget av umyndiggjøring og kontroll. Kvinner ble sterilisert, også etter fødsel, uten at de selv visste det, og både menn og kvinner ble lobotomert fordi de ikke var norske nok. I 1934 kom det egen steriliseringslov som resulterte i at tatere ble massesterilisert i et forsøk på å utrydde dem. Det der er heftig. Det der sitter, altså. Nå er det kvalmende. Hvis barna på barnehjemmet prøvde å rømme hjem til familiene sine, ble det straffet hardt i form av enda strengere disiplinære tiltak og kontroll. Dette arbeidet ble støttet av den norske stat og foregikk så sent som 1980-tallet, før Omstreifermisjonen ble nedlagt på slutten av 80-tallet. I dag er det mange taterbarn som har fortalt sine historier om tiden sin på barnehjemmene. Mange sliter enda med både psykiske ettervirkninger og rusproblemer.
Det har i senere tid kommet frem at barna ble utsatt for både vold, seksuelle overgrep og underernæring. Levekårene på misjonens barnehjem var umenneskelige med lite stell, og ofte hadde de vinduer åpne for å dempe den sterke lukten av urin. Når inspektører kom på besøk, var barna stelt med nyvaskede klær og rene lokaler. Dermed ble det vanskeligere å avdekke de faktiske forholdene på barnehjemmene. Historien om taterbarna på Askviknes er et rent helvete. Barna på Askviknes vokste opp i en hverdag med forsømmelse, kulde, avvisning og brutalitet. 30-40 barn skulle tas hånd om av 4 kvinner. Det sier seg selv at de ikke hadde overskudd til noe annet enn det aller mest nødvendige. Så du 30 barn på 4 personer? 30-40 barn. Sjukt. Når bleieskift endelig var ferdig og halvparten av barna var skitne igjen, hadde de valget mellom å ta seg en pust i bakken eller å la barna gå med avføring i buksa til det utviklet seg åpne kjøttsår i rumpa. Ofte var det siste nevnte som skjedde, og når det først skulle vaskes ble det gjort hardt og brutalt. Ned i kjelleren på vaskerommet, med slange, kaldt vann og stive børster, etterfulgt av hissige utrop og et par ørefiker, når barna hylte av smerte, fordi det ble børstet så hardt at de fikk enda flere kjøttsår. Jeg kaster opp snart. Jeg kjenner jeg sliter selv. Når barna slo seg vrang fordi de ikke mottok den oppmerksomheten eller kjærligheten de sårt trengte, ble de i stedet møtt med vold og strenge tiltak. Å tisse på seg var dagligdags på Askviknes, og hver gang barna tisset seg ut ble de straffet med umenneskelige tiltak. I tillegg til slag og ørefiker ble det tvunget til å drikke urin. Tisselakene ble presset opp i ansiktene deres, og de ble ofte tvunget til å sove i urinen, som endte med blærekatarr og forkjølelser, spesielt når kulden satte inn på vinteren. En av barna beskriver at han ble straffet fordi han tisset på seg flere ganger enn det tanten godtok. Da ble han låst inne i et bøttekott hele dagen til han skulle legge seg igjen uten mat. De ble også slått med bjørkeris. Stort sett ingenting og sykdommer ble rapportert til lege. Barna ble underernært, hadde blærekatarr, magebesvær, eksem og psoriasis, skabb og lus, hørselhemninger som følge av daglige ørefiker. De ble ordblinde og slet med analfabetisme. Hvis man var kvalm og ikke orket mat, fikk man heller ikke noe å drikke. Uttørket og tørst ble man tvunget i seg grøt, som endte med oppkast. Deretter ble de tvunget til å spise både oppkastet og grøten. Det var ikke en straff, det var en plikt. Straffen var å gå rett i seng, ikke på sitt eget rom, men et rom med en himmelseng med låsbart sprinkeltak. Hvis barna lagde en minste lyd, var det på med tvangstrøye. Ingen av barna fikk lov til å drikke etter klokka 16:00 på ettermiddagen. Det var strengt forbudt. Ble barna tatt i å drikke vann på ettermiddagen, ble de dratt opp på toalettet i 3. etasje, hvor buksen ble dratt ned. Barnet ble holdt med ene hånden i tissen, den andre i nakken, bøyd fremover og dengt løs med en stokk. Bading foregikk 1 gang i uken. De av barna som tantene likte best, fikk bade først. Vannet ble ikke byttet, så ikke nok med at barna sto iskalde og ventet på tur. De som havnet sist ble badet i skittent iskaldt vann. Fettmengden som rant ned langs badebaljen var ubeskrivelig. På vinteren ble huset varmet opp med kull, og denne bingen ble også brukt som straff for barna, selv når den var fylt opp til randen av kull, så de nesten ikke fikk puste. Hvis de ikke oppførte seg, kunne de fort bli plassert i denne bingen i flere døgn av gangen. På våren og sommeren når bingen var tom og barnet skrek av redsel, gav det en spesiell lyd i bygget, som kunne høres ut som en spøkelsesul. I tillegg til dette ble barna seksuelt misbrukt, både av hverandre og av de ansatte. En av guttene måtte ofte være med onkel, som de kalte han, til Hagavik, en liten båt. I båten ble gutten tvunget til å onanere mannen. Hvis han ikke gjorde det, ble gutten truet med å bli kastet over bord for å drukne. Det skal også ha vært en hendelse hvor en av jentene vitnet et overgrep på en av de andre jentene,
hvor bestyreren hadde 6 menn bak et skur. Da jentene valgte å si ifra til en av tantene, fikk de begge sengestraff. Tantene visste hva som foregikk, de sa bare at slik var det. Askviknes barnehjem var operativt fram til 1953. Året etter kjøpte Hordaland fylkeskommune bygningsmassen og gjorde institusjonen om til et pleiehjem innen psykiatri, i nyere tid kalt Askviknes voksenpsykiatriske senter. Driften ble utvidet i 1976 med nytt bygg, og barnehjemsbygget har siden da blant annet vært barnehage og utleid til kunstnere. Da psykiatridriften ble nedlagt i 2012, ble samtidig barnehjemsbygget fredet av Riksantikvaren. Bygget har nå stått tomt siden 2020. Paranormale hendelser. Jeg heter Kjetil. Vi gjorde en musikkvideo her ute i disse bygningene for noen år tilbake, og plutselig var alle dratt hjem. Jeg var den som hadde nøkkelen. Måtte inn her i huset og gå gjennom 2 etasjer og låse meg ut. Du skal ha litt baller for å gå inn her på egen hånd på kveldstid. Jeg hadde ikke noe valg, men jeg gikk jævlig fort gjennom huset. En kollega av meg skulle opp her og hente noe i et rom nede i etasjen under her. Og gikk mot det rommet og hadde nøkkelen med og skulle låse opp det rommet. Og låste opp. Når han tok i håndtaket da, så sto håndtaket helt fast. Så han skjønte liksom ikke hva dette var, kilt seg eller noe. Og da slapp han håndtaket igjen og skulle begynne å rikle litt med døra. Og da begynte håndtaket å gå av seg selv. Stille og rolig. Så han ble jo helt riktig ut det der, og så bort på håndtaket igjen og prøvde, da sto det helt opp igjen. Og så kom en annen kollega av han, en jente da, og de prøvde begge to, og når de prøvde å ta håndtaket ned, så hadde de ikke sjans. Og begge to sier en dag i dag at de kommer aldri til å sette sin fot inn i dette huset her. God fornøyelse. Nå er det en liten overraskelse. For noen er dette kanskje en god nyhet, for noen er det kanskje en dårlig nyhet. Nå har dere jo fått høre historien fra stedet. Det dere kanskje ikke er forberedt på er at det første som skal skje i kveld er at en av dere skal på solo. Woo! Frank skal få æren av å trekke hvem som skal på solo. Så er du klar, Frank? Jeg er klar. Er dere klare? Nei. Nei. Lykke til, sier jeg bare. Da, da, da. Dam, dam, dam. Det er typisk at det blir meg. Frank har trukket konvolutt. Som alltid så trekker jeg meg først, vet du. Skal vi se. Den heldige vinneren som skal få lov til å starte hele sesongen. Det tror jeg blir gøy. Så nå... Da er det ikke deg. Hvor lenge skal vi torturere dem? Det blir dessverre Jens som må ta første solo. Ja. Beklager. Sånn, da starter jeg runden min. 21:33. Da starter jeg ned i kjelleren først. Så tenker jeg at vi beveger oss oppover. Tenker at det blir litt kjent her. Kjøkken. Tenker sånne nødlys må være på. Det å starte solo på den måten, det har jeg aldri gjort før. Jeg var jo den som tenkte at nei, solo, det er null stress, det går fint. Men jeg må si at det var guffent. Det var det. Det å gå inn der sånn, eller i hvert fall det å stå utenfor og vite at jeg skal gå inn i et bygg som har den historien, og som jeg ikke har gått inn i tidligere heller. Jeg har ingen anelse om hva som venter meg bak den døra der.
Jeg tror jeg var litt i, ikke sjokktilstand, men jeg tror jeg gikk liksom på autopilot. Jeg skjønte egentlig ikke helt hva som skjedde når jeg gikk rundt der. Da beveger vi oss opp i første etasjen. Der står det CCTV. Unnskyld. Jeg hørte du banka. Kan du gjøre det en gang til? Halsen. Men det var noe før det. Jeg lurer på om det er hønene, hanene. Jeg hører noe kyling i hvert fall, men jeg vet ikke om det er fuglene eller hva det er for noe. Gammelt kjøkken. Jeg har gått gjennom hele første etasjen. Så kan vi ta en tur opp. Jesus, her var det mørkt. Her var det masse lys da. Det er kanskje ikke så veldig... Ja, jo, da ser vi i hvert fall hvor vi går igjen. Nei, men hei du. Der står du og blinker. Sånne små toalett her. Der er trappa ned til første. Yes. Sola. Jeg følte ikke at jeg fikk all verdens kontakt her sånn. For meg så var det litt stille, men det kan kanskje ha noe med at jeg er kanskje litt mer skeptisk enn andre. Siste spørsmål før jeg går ned. Er det greit at vi er her de neste dagene? Eller synes dere at det ikke er greit at vi kommer og forstyrrer? Det har vært veldig lite respons å få, altså. Hørte et par lyder, og så hørte disse skrika eller hyla eller hva i all verden det var for noe. Men det er ikke sikkert at det var noe i det hele tatt, at det var ute.
Velkommen til Askviknes barnehjem. Nå har vi altså rigget opp HQ. Vi har samlet oss nede i kjelleren her i bygget. Her er det da 4 kameraer som ruller og går. Og før dere kom hit, så har jo Jens vært på en solorunde. Hvordan gikk det, Jens? Det å starte kvelden i dag med solo, det var noe for seg selv. Jeg startet med å gå ned til HQ, legge frem av tingene, og så bare begynte jeg å gå i gangene i hver etasje for å bli kjent med områdene. Og så startet jeg i andre etasjen med session der. Der var det relativt stille. Jeg kom ned til første etasjen. Det var litt lyder, og jeg merket at jeg fikk vondt i huet, men jeg vet ikke om det skyldes en lang tur, eller om det faktisk var noe her inne, for det varte en god stund. Jeg ble også veldig mer skjerpet. Jeg merket at jeg trodde at jeg var litt tøffere enn det jeg egentlig var. Det er ikke noe spøk til solo-greiene, altså. Det er noe for seg selv. Det er jo spesielt å komme inn i et mørkt bygg. Du vet det liksom er historier om å ha skjert ting, og så aner du ikke hvordan det ser ut inne eller noen ting. Du bare begynner å vimse rundt i mørket. Det i seg selv er jo, ja. Men hvordan føler du deg nå som du har gjennomført solo? Var det så ille som du trodde det var? Jeg tror kanskje at jeg hausa meg selv opp mer enn nødvendig. Det tror jeg faktisk de aller fleste hadde gjort når de går på solorunde. Men jeg følte ikke at det var noe dårlig stemning her sånn. Det følte jeg ikke. Men at det er noe her, det vil jeg tørre å påstå. For jeg hørte jo forskjellige lyder. Og var det også disse skrikelydene som vi kom frem til er disse hønene oppe i nabogården. Så det debunker jeg. Men ellers så var det en spennende tur, altså. Det var det. Men føler du personlig har oppnådd noe for deg selv, liksom? For du har jo pushet grenser nå. Det har jeg så absolutt. Og som sagt, jeg trodde at jeg var mye tøffere enn det jeg faktisk var. Og når du først tar steg innenfor her sånn, og du har hele bygget for deg selv, ingen andre som er i nærheten, du føler deg ikke så høy i hatten, altså. Det gjør du ikke. For du vet jo aldri hva som er rundt neste dør. Og du ser jo gjerne for deg også hva som kan være der. Så du blir litt sånn... Du tør nesten ikke å se, men du må, fordi du skal jo på solo. Du skal gå og undersøke. Men jeg synes vi skal ta en applaus for Jens, for du holdt jo ut. Du løp ikke av gårde. Du løp ikke ut av bygget. Nei, han gjorde jo ikke det. Takk for det. Vel gjennomført solo. Men vi er jo her for å utvikle oss som etterforskere, og ikke minst utvikle oss selv, og hvor mye vi tåler og takler og forstår. Så i løpet av den sesongen her så håper jeg i hvert fall at vi kan ha utviklet oss litt, og kanskje ha litt mer forståelse for hva det er vi egentlig holder på med. Så er dere klare for å begynne kvelden? Yes. Ja. Ja, men da tenker jeg vi setter i gang. Yep. Ja. Lykke til. Lykke til alle sammen. Let's go! Jeg skal bare bli kjent med stedet, holdt jeg på å si. Å Gud. Nå har jeg bare på en måte sett det, men altså, jeg tenker, kan det ha vært her det badekaret sto? Hva tror du? Mest sannsynlig. Sikkert stått et der borte også. Kan vi ikke prøve... La meg sette opp fluksen her. Hold den 2 sek. Oi, hva skjedde? Det kom en lyd der borte. Ja, men lykta. Skrudde hun ikke av da? Nei. Hvordan er det man skrur den på? En knapp? Ja. Hold den inne.
Den døde. Nei, jeg fulla den før jeg dro. Jeg får ikke noe strøm på den. Hæ? Nei, what? Hvordan? Hæ? Jeg holdt den jo inne. What da? Nei, nå døde den igjen. Hva verden? Den var jo full av det. Jeg får ikke lov til å ta på den, jeg. Nei, den er død. Den er død. Hva var det? Det var lykta. Jeg ser det, den driver og klikker helt. Altså, den her lada i 3 timer før jeg dro hjemmefra. Da har vi ikke noe lys. Nei, det har vi ikke. Det er... Sånn, da ser jeg. Da. Da er den kalibrert. Er det noe her inne med oss? Hvis det er noen her inne med oss. Jeg heter Sara. Jeg har med meg Eirik og Mari. Og vi har hørt litt forskjellige ting om det stedet her. Vi har hørt mye vonde ting. Og det vi lurer på er om det er igjen noen her. Om det er igjen noen barn. Eller om det er igjen noen voksne fra den tiden hvor det var barnehjem her. Det jeg har satt frem her, det er en liten pyramide som heter Flux. Hvis det er noen som kan høre meg, og dere kan gå bort og ta på den, så kommer den til å lage forskjellige lys. Den kan lage et grønt lys, og den kan lage et rødt lys. Og på den måten så kan vi kommunisere mellom oss. For vi kan jo ikke se dere. Men den kan hjelpe oss med å snakke med deg. Føles veldig stille her nå. Jeg foreslår at vi går opp. Ja, jeg tenker det også, faktisk. Altså, hvis barna hater alle her, hvorfor skulle de oppholde seg her? Jeg vet. Ok. Da setter jeg meg ned, og så stiller dere spørsmål. Ja. Ok, skal jeg sitte her eller der? Sitt i trappa der, du. Ja. Ok. Vi kjører eksperiment radiosjekk. Jeg setter på veldig høy lyd på den, putter den på ørene, og så skal Eirik stille spørsmål. Så ser vi om noe kommer gjennom. Den høres ut sånn her. Vi kan alle ta en... Skal vi se. Det er jo ingenting, vet du. Sånn. Det den gjør er at den skanner veldig, veldig fort. Så skal vi bare skanne en runde for å høre hvor det er radiokanaler. Ok, det var det. I mørket, folkens. I mørket. Jeg bare setter frem den lekeposen ved siden av deg. Kan du bare snakke sånn at jeg hører om jeg hører deg? Er det noen barn her? Ja, jeg hører deg. Du må snakke lavere. Ok. Prøv nå. Er det noen barn her som kan høre meg? Ok, hører jeg ikke. Ok. Hvis det er noen her som kan høre meg akkurat nå, så sitter det en veldig snill jente i trappa. Hun har barn selv, og har hørt historien om hvor fælt det har vært for dere som har vært her.
Så jeg lurer på om hvis det er noen barn her, om dere kan komme hit og snakke med meg eller Sara. Vi vil deg ingenting vondt. Kan du si hva du heter, for eksempel? Jeg heter Eirik. Og jeg heter Mari. Og hun som sitter i trappa der heter Sara. Det er bokstavelig talt ingen radiokanaler som kommer gjennom. Ikke en eneste en. Ingen radio. Har du lyst til å fortelle oss hva du heter for noe? Eirik. Det var en liten jente som sa Eirik. Ja, han som står øverst. Ja, det er meg. Han som står øverst i trappa heter Eirik. Er det noe du har lyst til å si til han? Hvis det er en liten jente her som akkurat sa navnet mitt, kan du si det en gang til? Bare sånn at jeg forstår at du fortsatt er her. Det er ingenting som kommer gjennom. Derfor gjør det enda mer spesielt at den lille stemmen kommer gjennom. Kan du fortelle oss hvor gammel du er? Hvis du kommer bort hit til oss og sier navnet hennes klart og tydelig, så... Det var noen som skrek. Hvis det var noen som skrek, kan du gjøre det en gang til? Er det noe du trenger hjelp til? Det er noe du trenger hjelp til. Ok. Det kom sånn. Ok, det er noe du trenger hjelp til. Nesten som en sånn gammel gubbe sånn. Ja! Ja. Det var jentestemme. Ok, du trenger hjelp. Å Gud, jeg får nesten tårer i øynene. Jeg fikk frysning. Jeg aner ikke hvor jeg går, jeg ser ingenting. Vartelys. Ja, vartelys. Kanskje jeg kan sitte i den? Hei. Hei. Nei, vi tar fluksen hit. Ok. Sånn. Det vi kan gjøre, vi kan gå inn i hovedsalen. Vent litt. Mm? Nå han bare sliter litt med å fokusere. Det er skikkelig blurry. Ok. Jeg tror jeg aldri har vært på en location hvor det ikke har vært noen radiokanaler. Nei. Er du sånn seriøs? Ja, det er litt weird. Der er CCTV i hvert fall. Her var det... Jeg vet ikke, kaldt. Eller så fikk jeg frysning. Jeg vet ikke helt hva det er. Hei, jente. Hei. Hei, hei.
Enda mer frysning. Gå! Gå. Hvor vil du vi skal gå? Gå. Ok. Det som er sinnssykt rart nå, hører dere meg? Ja. Er at det høres ut som at det er noen yngre stemmer som prøver å komme igjennom, og så er det en gammel gubbe som bare Mai! Liksom når den sa gå, så var det en gammel gubbestemme. Okay. Mens alt det andre hei og sånt, det er liksom yngre stemmer. Ok, så det er mannen som sier gå til oss? Ja, den som jeg sa gå, var i hvert fall eldre. Ok. Noen som vil ha oss bort herfra. Det var den... Jeg aner ikke hva det var, men det var 2 ord. Og det var mannlig. Provoserer vi deg? Hvorfor vil du at vi skal gå herfra? Forstyrrer vi opplegget ditt? Vil du ikke at hemmelighetene skal komme fram? Vi vet hva som foregikk her. Det er 2. Det er 2 hva da? Det var mannlig stemme. Hva er 2? Hva mener du med det er 2? Det var også en setning som ble sagt av samme mann, men jeg fatter ikke hva det som ble sagt. Kan du snakke tydeligere? Nei. Du kan ikke si det er 2 Kom en nei, og så rett etter kom det vi. Men det var nesten sånn overlapp. Hvem? Ja, hvem? Nå kommer den mannlige stemmen tydelig fram. Stiller dere spørsmål? Gi meg tommel opp eller ned. Er det opp eller ned? Det er opp. Hvem? Vi? Ja, hvem er dere? Hvem er dere 2? Har du vært bestyrer her? Fortell oss hvorfor dere vil at vi skal gå. Vil dere ikke at vi skal se barna som er her? Sofaen vibrerer! What? Det vibrerte en rumpa mi. Åh, det var sykt Når jeg rart. spurte om... Hæ? Nei, jeg spurte om hvorfor vil dere ikke at vi skal... Nei, jo, hvorfor vil dere ikke at vi skal gå? Og så spurte jeg, vil dere ikke at vi skal se barna som er her? Ja. Skal jeg fortsette? Ja, halvt minutt til. Du har 20 sekunder på deg til å si noe konstruktivt som vi kan ta med oss, som gir mening med det som har skjedd her. Hvis du er en av de som jobber her og har mishandlet barna, så fortjener du å være stuck her til evig tid. Det hørtes ut som noen smalt en dør. Jeg har aldri hørt det før. Gjennom radiosjekken. Noen som ikke liker at jeg provoserer i hvert fall. Nei. Men det virker som det er et eller annet sånt i den etasjen her. Er det her de holder til, kanskje? Det kan godt hende. Igjen! En dør som blir smelt. Er dere sint på oss for at vi er her? Jeg er vel sint på meg fordi jeg ber dem om å... Eller sier at de fortjener å være her til evig tid. Neste team. Kom det noe fornuftig? Ja.
Ja, når du begynte å høre de smellene, det var seriøst rett etter på sekundet at jeg sa hvis du en av de voksne som var her og mishandlet barna, så fortjener du å være her til evig tid. Boom, smell. Altså, bokstavelig talt, hvis du tar en sånn tredør og bare smeller den, det var sånn jeg hørte det. Jeg har aldri hørt den lyden komme gjennom radio. Den andre gangen du hørte det smellet, så hørte vi det helt bort dit. Men det som rart var at det var jo ikke noe radio i det hele tatt, og så plutselig begynte det å poppe opp litt sånn innimellom. Ja. Så det var sykt rart. Men alt, det passet overens med det vi spurte om, og så ble det bare mer og mer og mer. Ja, det var akkurat det det ble. Jeg kjente at, jo, fordi nede var det nesten ingenting, og her oppe var det en mann dere pratet med, for det var samme stemmen om og om igjen. Ja, men virket han sur? Ja, men han sa jo gå. På begynnelsen, ja. Men så virket det nesten som at han likte oppmerksomheten, at han bare ville fortsette. Okay. Ja. Det var nesten sånn det virket. For hver gang vi prøvde å få kontakt med noen barn, så kom han inn og skulle prøve å overstyre det. For jeg fikk smålige, sånn yngre stemmer. Og så virket det som at de prøvde å si noe her, og så bare overlappet han dem liksom. Og så kom det ikke noen barnestemme mer. I stad så hørte vi en lyd her oppe. Og det hørtes ut som du flyttet på når du dro i noe. Kan du gjøre det en gang til, sånn at vi hører når vi her oppe? Vi lurer på om vi alene oppe på loftet her nå, så hvis det flere enn oss 4 som står her borte, kan du lage en høy lyd der du nå? Nesten sånn unaturlig stille. Ja. Det ikke en sånn naturlig lyd heller, liksom. Nei, det sant. Var det bak deg? Ja, det var borte her. Men jeg tror det bare selveste bygget på en måte. Okay. Bygget jo oppsett ganske gammelt. Og... Ja, så det trebygg, og det kaldt ute. Så det jo naturlig med litt sånne lyder. Ja, så hvis du prøver å få kontakt med oss med lyder, så må du for eksempel lage 3 bankelyder etter hverandre. Sånn her? Kan du gjenta det? Jeg lurer på om vi skal bevege oss ned i en etasje. For her oppe tror jeg det var veldig rolig her nå. Vi har satt opp en rund boks der borte som lyser rødt. Det kommer en antenne opp fra den boksen. Hvis du går bort og tar på den antenna, så kommer den boksen til å lage lys og lyd. Kan du gjøre det for meg når jeg teller til 3? Hva var det for noe? Hørte du det? Den lyden? Ja. Den der, jeg vet ikke helt hva jeg skal beskrive det. Ja, jeg hørte den. Du gjorde det? Ja, men jeg trodde det var magen, jeg vet ikke. Det var ikke min mage. Ikke her heller. Ja, da var det en spesiell lyd. Da var det spesielt, ja. Det var ekkelt. Men det var masse sånn vi hørte her i stad, skjønner du? Ok, hvis det var du som lagde den lyden vi nettopp reagerte på. Wow. Oi. Var det Hva er det for noe? Eller var det en stemme? Det var ikke stemme, det hørtes ut som noen blir dratt bortover gulvet. Ja. Akkurat på det loftet der, så var det nesten litt uvirkelig å høre det når vi sto der nede i andre etasjen. Det var liksom, hva kan det være? Nå har vi akkurat vært der. Wow.
Ok, hvis vi er helt stille nå. Ja, det oppe? Det var det jeg lurte på. Det er oppe. Jeg rakk ikke å stille spørsmålet om nye lyder før det kom nye lyder. Ja. Jeg drev jo liksom skulle spørre om... Det er litt rart at vi hørte den stemmen først, og så den der dra-lyden. Ja, det kom mye rart. Og så hørtes det ut som at noen bare trampet skikkelig. Altså, hvis det var ovenifra. Ja. Og den dunkelyden, det var høyt, altså. Ja. Det har vi garantert fått på kameraene, det må vi. Men utstyret er jo helt rolig. Ja. Marie, er du her? Oi. Hva var det? Det hørtes ut som en stemme, men jeg vet ikke om det kan være de andre. Jeg vet ikke om det er HQ, liksom. Det er det som er så kjipt akkurat her. Ja. Ja. Det passet liksom så bra. De fikk jo beskjed om å være stille, da. De vet jo at vi er her. Marie, hvis det var deg, kan du bekrefte? Å, fy faen! Jesus Christ! Ok, det var veldig også, da. Jeg vil ikke ha sånn tårer i øya. Ok, kan du få den til å slutte å spille? Kan du gå bort ifra den? Marie, gå bort fra den. Få den til å slutte å spille, hvis det er noen der som gjør det. Da stopper jeg den. Kan du gå bort ifra den? Gå helt bort. Ok, kanskje den har reagert på noe. Men det er jo rart at han har stått stille så lenge. Ja, det er sånn. Jeg prøver igjen. Fy faen, det er kvapp. Ja, det skjønner jeg godt. Ja, Marie, du ble jo stemplet som den verste av de tantene her. Var det HQ? Jeg synes ikke jeg hørte HQ som kan ha vært. Hvordan kan du være så ond mot et uskyldig barn? Ikke bare ett, men flere. Ja, Mange. mange barn. Men hvis det var noen som fikk den boksen til å spille, kan du gjøre det igjen? Veldig spesielt at når du sa navnet, så bare spilte den av og spilte av for fullt, liksom. Ja, det synes jeg er litt rart. Skal vi prøve å gå opp, da? Ja. Se så fint den blinker, da. Hvor er lyd derfra? Ja. Mulig det var vindu. Men nå har vi gått sånn frem og tilbake, da, så det kan være at det... Det er en knapp i vindu. Oi. Takk. Oi. Du synes den var fin? Kan du gjøre det en gang til? Få den til å blinke en gang til. Takk.
Kan du få den svarte boksen som ligger ved siden av til å gå av også? Hvis du beveger deg over den, så vil den lyse opp med masse lys. Eventuelt om du går bort til den som står på stolen der. Den også lyser i mange fine lys. Takk. Der, ja. Fortsett litt til. Hvis du går nærmere den, så lyser den i mange flere farger enn grønt. Har du skritt? Jeg hørte flere sånne... Oi. Hva var det? Jeg gikk oransje, og så gikk han grønn. Ja. Oi. Så... Det var skritt bak meg. Ja, men det var litt herfra også. Ja, jeg hørte liksom overalt det nå. Jeg synes det var sånn der i gryntingen. Jeg vet at det er en mann som går rundt her, og som prøver å si ifra til oss at du ikke liker at vi er her. Det var bak der. Det ser ut som var nedover i gangen. Ja. Er du i gangen bak oss, så kan du komme bort hit. Prøv å jage oss vekk, du. Jeg lurer fortsatt på hvorfor du vil at vi skal gå herfra. Du har i hvert fall sagt til meg at jeg skal gå. Det var liksom akkurat samme som i sted. Ting går av, og så bare stopper det helt. Ja. Og så blir det helt stille, liksom. Nå er vi på 29 minutter. Ja. Ja, skal vi pakke ned da? Vi hadde akkurat vært oppe på loftet med en kabel. Så står vi nede i trappa og diskuterer litt, og da hører vi først noe som høres ut som skritt lenger bort i gangen. Og så kommer det en lyd fra loftet, og så ser det ut som kabelen opp til loftet blir dratt opp. Og det reagerer Jenny på. Jeg så det bare sånn i sidesynet, men jeg kan egentlig nesten bekrefte det Jenny sa, at det så ut som den kabelen ble dratt opp, for det var det det høres ut som nå. Men det var faen meg skritt. Fy faen! Hva skjer her? Åh, my god, altså. Jeg skal opp en gang til. Jeg går ned, så går Erik ta det. Ikke faen! Jeg ser på trappen og ser at ledningen til CCTV allerede er blitt satt opp på loftet. Den blir på en måte dratt opp litt før den faller ned igjen. Hva som gjør dette, har ingen anelse. Hvem som har gjort det, har ingen anelse, men ut ifra opptak som jeg har gått gjennom fra plassen etterpå, så er det mye skritt der oppe.
herlighet. Hvorfor er det så mye mørkere her i dag enn i går? Da? Mørke krefter. Ja. Var det på grunn av fullmånen i går? Jesus, jeg ser ingenting. Det her ender ikke bra, vet du. Faen er veggen den, da? Ok, dette her jo komi-video. Fy faen. Det 3 fulle folk som bør gå opp på trappen. Ok. Nå har vi lagt 5 kuler på senga. Hvis man går bort til dem og dunker bort til dem, så vil de blinke. Som du så når jeg skrudde dem på. Sånn. Det skal ikke så mye til. Og foran senga her så har vi en boks som, hvis du kommer nærme på høyre eller venstre side, så høyre rød. Ok. Og venstre grønn. Så hvis du går på høyre side, så vil den lyse rødt for nei. Og hvis du går på venstre side, så vil den lyse grønt for ja. Kan du få den til å lyse grønn hvis du forstod det jeg sa? Ønsker du at vi skal dra herfra? Du kan også få... Ja. Det ønsker jeg. Nå er du en av onklene som jobber her. Var det ingen som hørte det? Hva da? Jeg hørte det. Elektroniske lyden? Dutt. Ja, den hørte jeg. Dutt. Men jeg synes det hørtes ut som en kvinnelig stemme eller mumling eller... Nei, det var en melodi som ble spilt bak meg. Ok. Alle dager da. Sånn ru-ru-ru-ru, et eller annet sånt nå. Ok, men da må vi jo... Vi flytter oss da. Da må vi flytte oss. Jeg skjønner. Oi! Det var knepp ifra... Nei, det var ikke noe knepp. Det var jo en growl. Ok. Ok, da er det Vil ikke at vi skal flytte Da oss. er bestyreren her da. Men da må vi jo i hvert fall flytte oss, hvis den ikke vil det. Ja, men det hørtes ut som derfra, men alle andre lyder har kommet langt Ja, der men borte da fra. går vi hit da. Da går vi hit. Hvis det er her du er. Eller om det var derfra. Ja, det kan nå hende. Nå var det disko her. Så blir det disco. Hvis du i det hele tatt vet hva det er. Men når vi har gått rundt her, så har vi hørt lyder ifra loftet her. Dunkelyder. Muligens skritt. Skyvelyder. Betyr det at det er noen oppe her? Ja. Du må bare prøve å få noen av de ballene til å gå av også. Det er kanskje litt skummelt når jeg sitter her. Gjemmer du deg her oppe? Hørte jeg skritt nede. Ja, ikke sant? Det er typisk det. Ønsker du at jeg skal flytte meg sånn at du kan leke med de ballene? Det var bil. Bil, ja. Ja, men da skal jeg flytte meg. Er det greit at jeg står her, eller skal jeg flytte meg lenger unna? Det går av på liksom noe sånn innimellom, og så er det stille lenge. Ja.
Vi fikk noe rare, eller direkte svar på fluksen. Men det var liksom to-tre spørsmål som vi fikk direkte svar på, og så var det liksom aldri noe mer. Og det var stort sett liksom ja, ja og ja, og så du fikk aldri noe nei, eller så var det liksom sånn, det kan ha vært hva som helst. Ja, hvor skal vi hen? Skal vi gå opp hvis det er der lydene kommer fra? Jeg vet ikke hvor lydene kommer fra. Hørte du det da? Det er her den ovnen driver og... Ja, ovnen driver og lager lyder her. Ja, nei, men de lydene jeg har hørt foreløpig har vært sånn dunkle lyder, liksom fra havsand. Men skal vi se. Det er akkurat som noen driver og lager lyder mens vi går for å skjule at de lager lyder. Ja, for jeg klarer ikke å høre det. Det hørte du? Nei. Kødder du? Hva hørte du? Nå hørte jeg det. Det var ikke en sånn stol som bare... Og den hørte jeg. Det er det jeg sier, det er jo med lyd. Kan ikke ha vært Håke da. Nå hørte jeg det. Det var ikke en sånn stol som bare... Og den hørte jeg. Det er det jeg sier, det. Kan ikke ha vært Håke da. Nå hørte jeg det. Det var ikke en sånn stol som bare... Og den hørte jeg. Det er det jeg sier, det. Kan ikke ha vært Håke da. Det er jo greit, det er Håke. Men det der var sykt rart, for jeg synes jeg hørte Jens snakke fra avstand nede på Håke, men han er jo her. Nå? Ja. Nei, men sånn seriøst. Ja, men det er morsomt at du sier det, fordi når dere var på butikken i sted, og de andre var på runde, så var jeg og Sara på Håke. Vi drev og holdt på med å rigge ned de der stativene. Jeg sto bak Sara, og hun hørte meg snakke, og jeg snakket ikke. Og Mirjana kom inn til oss, når jeg satt og scrollet på telefonen, og Sara holdt på med sitt, så sa hun, dere må slutte å snakke. Og vi snakket ikke det hele tatt. Men Mirjana hørte Sara. Ja, vi hørte henne tydelig da. Så... Men vi hørte Håken da, sant? Ja. Ja. Ja, greit. Men det som er at det tydeligvis så er det kanskje noen som kan mimikke. Er det sånn? Er ikke barn gjerne gode på det? Jeg følte det lå igjen ganske mye sorg og en sånn tung atmosfære i hele bygget egentlig. Man kunne se for seg liksom de barna her i hodet sitt konstant av hva de har gjennomgått. Smerten, sorgen. Det er egentlig helt grusomt. Hvis vi ikke er alene her, kan du få den vi har i vinduet til å lyse grønt. Oi. Tusen takk, tusen takk. Klarer du å få den til å lyse rødt også? Da bare tar du på andre siden. Det er så fløy bak deg, Erik. Ok. Klarer du å få den der til å lyse rødt? Synes du det er greit at vi er her? Jeg vil bare snakke med deg. Ja, men det er greit. Nå prøver vi på det. Har du jobbet her? Har du vært pasient her? Var du et av barna som var her?
Har du noe du vil fortelle oss? Oi, var det bare jeg som så det? Jeg flyttet på meg. Men det var akkurat som det... Det er noe som blir historie. Ok. Det kom en sånn rar, sånn rødaktig farge helt nederst inne i boksen på en måte. Akkurat i det den fadet det blå ut, men så skjedde det ikke noe mer. Nei. Ok, så du har en historie. Har du blitt mishandlet her? Og så fløy veldig fort opp bak ryggen din og opp til taket, Eirik. Sitter du fast her? Skal vi gå inn der med Rihanna? Hæ? Inn der? Og vi skal gå inn der? Ja, vi går inn der. Ok. Oi, herregud, her var det trapp, holdt jeg på å si. Eller, Og så tenker jeg at du kan gå inn her. Nei, jeg går ikke inn der. Ikke? Nei. Det er... Nei. Jeg Se på denne lille toalettet, da. Det er for tomt. Den lille vasken. Den skal ikke reagere. Den går motsatt vei. Den skal ikke gå på oss i hvert fall. Nei, den... Hallo? Følger du etter oss inn her nå? Det er bare meg. Ok. Hvis det var deg, så ja, takk. Likte du denne boksen? Vet du hva, Jenny? Hæ? Når den boksen der gikk av, Ja? så følte jeg at det var kanskje en av barna. Hva sa du? Jeg følte at det kanskje var en av barna. Ja. Skal jeg hente det andre kameraet. Hvis du er noe sted her nå, Men hvis vi prøver å gå inn igjen der, da? det er noen som tar meg på beinet. Det er noen som tar meg på beinet. Blir du tatt på foten? Ja. Hvilken? Ikke foten, men ved kneet der. På den siden der. På den siden der? Ja. Kjenner du det fortsatt? Nei. Gikk du vekk nå? Jeg kom på en ting. Ja. Skulle vi tatt og satt på kanskje noe barnemusikk? Vi kan prøve. Det er sikkert ingen som har testet det. Nei, jeg tror ikke det er noen som har testet. Men da må vi ha noe gammel barnemusikk. Men altså, nå er det noe stille. Ja, det synes jeg er veldig rart. Og det er liksom rett etter at jeg kjente det greiene. Det er litt spesielt da. Det var så rart, for det kjentes ut som noe bare tok liksom her og holdt. Såpass, ja. Det var veldig rart. Som vanligst så pleier det liksom å være sånn der rett, sånn veldig fort. Ja. Men her så kjentes det ut som noe faktisk holdt fast. Nesten som at ikke gå. Ja, altså vi er jo her for å hjelpe dere. Så det er bare å komme bort til oss og prøve å ta kontakt, så skal vi hjelpe dere så godt vi kan. Ingen barnesanger, men du har den der God morgen alle sammen. Ja, men vi kan prøve den. Ja. Ja, de ville ha musikk.
Hvis du liker musikken, så kan du gjerne gå foran den røde den svart. Ja, du liker den, men da kan vi spille den for deg. Det var en runde som vi hadde, som var Jenny og Mirjana foran kamera, hvor de spilte litt barnesanger og hadde en PMB som gikk av til veldig bra tidspunkt i forhold til spørsmål og sånn. Men det var liksom den eneste runden som var veldig spesiell. Syns du det var koselig? Åh. Så bra. Dansa du? Har du lyst til å høre en annen sang? Kanskje en som du aldri har hørt før, men som gjerne meg og Mirjana har vokst opp med. Så kan du få høre noe nytt. Gikk du? Eller er du her fortsatt? Jeg vet ikke om de likte oss eller hva, Mirjana? Åh, det hadde vært så koselig. Er det greit for deg at vi er her? Så bra. Vil du at vi skal bli her? Og passe på dere fra de andre voksne her? Vi håper i hvert fall at når vi reiser herifra, så har dere følt dette som en positiv opplevelse for dere barna. At dere har fått litt besøk, og at dere har fått oppmerksomhet. At dere gjerne håper eller føler at dere er verd noe, for det var dere, selv om det gjerne ikke ble bevist for dere. Så er dere like mye verdt som alle andre menneskebarn som vokser opp. Jeg ble veldig sånn emosjonell. Det var veldig vondt. Man gjør det. Men jeg syns ikke at dere trenger å være her noe mer. Jeg syns at dere kan gå videre nå. Dere fortjener ikke å være her et sekund lenger. Dere fortjener å være med foreldrene deres. Drar du nå? Er det et ha det til oss? Vi hørte jo gjennom historien da, at det hadde gått bort barn på denne plassen. Så at det på en måte hang igjen noen barn, jeg håpte jo ikke at det skulle gjøre det. Men jeg mistenker jo at i hvert fall jeg og Mirjana hadde kontakt med et barn da, ut ifra spørsmål og svar som vi fikk, og måten Mirjana beskrev at hun ble tatt på foten, at det var akkurat som et barn som på en måte klemte seg inn til foten hennes da. Så ut ifra det så tror jeg at det var barn der, men jeg kan ikke vite, for jeg så ingen barn. Jeg hørte ingen barn. Historien til det første stedet var, jeg vet ikke om jeg får lov til å banne på kamera, men det var mildt sagt jævlig. Det var så utrolig følelsesladet. Altså bare det å høre disse historiene om hva som skjedde med disse ungene, altså som mor som har en 3-åring hjemme, og høre på at noen har behandlet et barn så mye. Altså jeg klarte ikke, altså tårene rant. Jeg synes det var så vanskelig. Jeg kjenner at jeg blir på gråten bare av å prate om det. Det er en av de tøffeste historiene jeg har lest noen gang. Og det å vite at man har sånne historier i Norge, det er
Du kjenner på veldig mange følelser, både sorg, sinne. Det gjør noe med huet på en person når man vet hva unger gikk gjennom. Altså, de kan ikke forsvare seg selv engang. Og så det voksne personer som da skal passe på dem. Som faktisk gjorde alt dette mot dem, og jeg synes det rett og slett var kvalmt. Jeg gikk ut på et tidspunkt der og knakk sammen. Og det var, altså hele stedet var tøft. Jeg har aldri reagert sånn i det hele tatt noen gang på oppdrag. Selv om det kan ha vært tøffe ting på steder vi har vært på før, så det var ikke i nærheten av det ble her, da. Og jeg så jo det at andre rundt meg også var påvirket, som også kanskje gjorde at jeg kjente ekstra på det. Det var ikke bare noe som jeg følte på selv. Eventuelt det som går igjen i det huset, trenger man ikke være redd for. For da det i så fall det jeg tror, at det restenergi da. Ikke noe som ute etter å skremme eller være farlig på noe vis. Så nei, hadde ikke vært noe redd for det. Jeg var den siste som gikk ut disse dørene her og lukket igjen. Herregud, jeg håper ikke det samme historiene. Det en spesiell lyd i bygget som ingen klarer å bli helt klok på. Lyden kan høres fra flere steder i huset, men jo nærmere man tror man kommer den, jo lenger unna føles den. Det til trappa ned. Jeg hørte en lyd bak meg nå. Kan vi ta på lys, vær så snill? Altså, hva faen skjer her nå?